Ja, hei, velkommen og gratulerer, hvis jeg kan si det. Ja, absolutt. Herlig. Hva hovedtankene bak dagens statsbudsjett? Nei, hovedtanken å øke sysselsettingen, stimulere til flere arbeidsplasser som kan underbygge velferden. Fordi at velferds-Norge, som vi alle vil ha, det kommer jo av arbeidet alle sammen og de bedriftene som finnes, og det må stimuleres, og det synes jeg det mye av i dette budsjettet, og det ble heller ikke spesielt kritisert av noen inne i salene. Hvilke tiltak det du ønsker å snakke ekstra om da? Det de tunge tiltakene, det som går på det langsiktige, på kunnskap, skole og forskning, det å investere i veier, i jernbane og infrastruktur, det å sørge for at det gis skattestimulanser til å investere i arbeidsplasser i stedet for skatteøkninger, og i tillegg den tiltakspakken som da fortsatt med veldig sterk vekt på Sør- og Vestlandet som har hatt problemer. Hele den mixen der veldig viktig i den situasjonen vi inne i, og vi ser jo at det har begynt å virke, altså ledigheten har flatet ut. Det som står igjen nå å øke sysselsettingen, få ledigheten videre ned. Men Jonas Gahr Støre, nå budsjettet lagt ut, og hva dine umiddelbare tanker om det? Jeg urolig for at vi nå får bekreftet at vi har den høyeste ledigheten vi har hatt på 20 år, at deltakelsen i arbeidslivet, sysselsettingen den laveste på 20 år, og at det så å si ikke skapes nye jobber. Og da opp mot en rekordhøy pengebruk som de aller fleste ser ikke kan fortsette. Vi har nå passert over 100 milliarder mer siden denne regjeringen overtok. Så jeg urolig for at så høy pengebruk med såpass beskjedne resultater kan skape en veldig oppbremsning litt frem i tid. Hva etterlyser du konkret? Jeg etterlyser en annen virkemiddelbruk. Du vet at vi har vært skeptiske til denne kutten i skatt som har liten effekt, veldig usosial profil. Jeg ville hatt mer fokus på opplæring, kunnskap, en tiltakspakke som mer målrettet og som også har en større element av kunnskap. Nå fremskynder de bygging av kystvaktfartøy som vi har etterlyst i ett år, det bra. Men altså tiltakspakken synes jeg for dårlig innrettet. Og så det bare å konstatere at selv om det går bra i store deler av landet, lav kronekurs, bra for eksportindustrien, så skapes det knapt nok jobb.